Etter 40 minutter. Sola skinner, folkens, og vi er tilbake her på Ravblock. Sola skinner også her i Trøndelag. Sola har kommet for fullt, og det er fantastisk. Jeg sitter selvfølgelig inn, koser meg, gløgg hjelp med det her. Jeg har selvfølgelig vært på trening, for det er viktig å dra på trening, holde seg aktiv, for aktive gamere, de er de beste gamere. I dag så har jeg store planer på menyen, og det som kommer til å skje er at jeg skal ta og så bygge ut den her. Jeg skal også ta og så bygge den ut her, så jeg skal ta og så starte med det. Utover det så vet jeg det at det er en øy i nærheten her som vi skal ta og så besøke. Det er jeg veldig spent på, det er veldig giret på, så det ønsker jeg også å fullføre og gjøre i denne episoden her. Altså, jeg tenker at alt av sånne øyer og sånn skal få et lite steg opp, egentlig. For da på en måte får du det et steg eller en blokk opp da, fra vannet på en måte. Men utover det, så vil jeg at vi skal ha en sånn her, en sånn en baller, enkelt og greit. Fordi at da er det enkelt for oss å komme oss fra båten og direkte til hvor vi ønsker å dra hen. Cirkelen er ferdig, vi har startet på dirt. Den eneste metoden på å få tak i dirt er enten finne land, eller så må vi gå under i grottene, og så må vi ta oss og finne dirt der. Utover det så har vi selvfølgelig fått utrolig, utrolig mye wood, så vi kan ta oss og begynne å kutte ned. Det skal vi ta oss og gjøre litt senere, men nå så må jeg bare sikre på at jeg får vekk mye av det stasjen som jeg har på nå, for nå skal vi ta oss og dra ut på eventyr, og det er det som jeg virkelig, virkelig, virkelig gleder meg utrolig masse til. Altså, jeg kunne ikke, jeg gleder meg som en liten kid. Så det aller første som jeg ønsker å finne, det er jo selvfølgelig skipsvrak. Det er jo det på en måte jeg search etter her nå, for de har jo litt denne loot i seg, samtidig så får vi kanskje også et skattekart. Det har jo vært dødskut i alle fall om at mulighet til å finne. Captain Jack Sparrow kommer ikke så lenger enn det her. Her har vi selvfølgelig et skipsvrak og masse forskjellige fisker. Ja, det her var jo ikke bare. Det var nå i hvert fall en kiste å finne her. Skal vi se om det er spennende inn her da. Oi, det er masse spennende. Fy flate, dem her på skattejakt. Steke, hva i alle dager er det her for noe? Det der var noe spennende greier. Det her var uansett veldig, veldig stilig, men jeg aner ikke, er det her noe som er i Minecraft, eller er det her faktisk, det er en stor portal, vet du. Det er en veldig stor portal, og fy flate, den er jo gigantisk. Trivelig liten øy. Med et eller annet kjøres nå i hvert fall starten på et hus av noe slag. Ja, masse av dere koselige zombies nå. Dette er jo et monument her, vet du ja. Her er min kiste også. Den er min. Få vekk dere zombies først. Det er mange her må, vet du. Det er vi enda en kiste også. To kister. Og så har vi masse zombies. Hvor kom den babyen herfra? Hvor kom det plutselig en baby derfra? Jeg kudde ikke, de fødde vann hjem. De fødde rett fra trynet mitt. Hva får jeg her da? Burgers map, nice. Etter 40 minutter så har vi endelig funnet noe spennende. Endelig freakingly. Woo! Nei, du kødde, det er kua her. Nei, fy flate, og jeg har ikke med meg noe. Jeg har ikke noe med meg noe. Men altså, det jeg vil ha med meg er jo selvfølgelig. Jeg vil ha med meg kuaen. Her er det faktisk slimeball, her er det faktisk string. Har vi faktisk muligheten til å få med oss kuaen hjem? Du kødde med meg noe her. Vi har 4 stykker. Altså, blir det bedre enn det her? I will know, jeg tror ikke det. Spesielt du, trenger vi ikke. Golden Nugget, trenger vi ikke. Stonex, trenger vi ikke. Den her, trenger vi ikke. Vi har i hvert fall en store bygning her. Den er fin. Og hva er det dere driper med egentlig? Hva slags skittende greier dere driper med? Kom dere unna hverandre. Finn dere et rom. Åja, de er ødelagt da. Åja. That's a boomer. Sånn, ok. Og her finner vi, ikke så veldig mye spennende som egentlig, men finner utrolig mye sånn kanin-greier. Rabbit hide, hva skal vi med så sinnssykt mye av det liksom? Dette er så tett, dette er snill, jeg elsker det. Dette er symbolsk, det er fantastisk. Jeg digger det, jeg elsker det. Se på det her, dette er så tett. I love it. Og vi er tilbake. Back in business. Vi har med kua. Vi skal slakte dem. Ja, ok da, vi skal pare dem først, og så skal vi slakte dem etterpå. For vi trenger mat, vi trenger leather, vi trenger masse gode saker. Men vet du hva? Dette er funnet kua. Det er magisk. Det er helt fantastisk. Skal vi se om dere ønsker å bli med da, eller bare sette dere i båten, ja. Nei, men det er greit da. Eller så kan vi... Nei, kom hit. Herregud. Fy flate, altså, jeg skjønner at kua er spesielle dyr, altså, men fy flate, du kan ikke drukne deg selv! Opp med dere.
Sånn ja, flink er dere her. Dyktig, kjempebra. Har han noen fans her I nærheten? Ja da, der det. Sånn. Hei, den helt lov, men fy flate, jeg gjør det da. Så da det I boks, og da skal vi ta oss og komme oss igjen under bakken og på et skikkelig mining-eventyr. Og I forrige episode så sa jeg det her. Jeg har sikkert hørt folk som sier sånn, nei, nå skal alle grave seg rett ned. Det bullshit. Det bullshit. Og følg nøye med nå på hva som skjer. Jeg tror du kan bare stryke døra der, jeg tror du bare kan stryke bare, ikke grave rett ned, ikke gjør det. ikke gjør det. Men her så skal jeg lære noe. Ikke vær redd for å gjøre feil. Det gjør vi alle sammen, og det det som gjør oss til mennesker. Det viktigste at du lærer. Ikke gå I den samme fella to ganger. Så når det sagt, husk å like videoen. Så med en ravin som så stor som det her, så må vi rett og slett klare å finne diamanter. Altså, jeg nekter å dra herifra uten en diamant. Altså, jeg kødde ikke. Altså, det seriøst skammelig. Og sørger ikke minst hvis ikke får til å finne en diamant herfra her, altså. En så stor ravin, og det seriøst, det ikke et snev av noen diamant her heller. Det jo helt sinnssykt. Jeg tror jeg aldri har vært borte en så stor ravin heller på hvor det ikke har vært noen diamant her I sikte. Det faktisk helt vilt. Nei, jeg faktisk dypt skuffet, men vet du hva? Vi må ta oss fortsatt, vi må ta oss og dra fortsatt og dra nedover. Jeg skal være litt mer varsom den gangen her når jeg tar oss og mine, men... Det så jævlig mye rare lyder I spillet her at jeg, vet du hva, jeg klarer ikke. Det så mye rare lyder. Dette veldig stort. Det fint. Det veldig fint at det størrelse på det. Det liker jeg. Se på det her, ja. Men en spawner, det takker jeg ja, takk det. Det takker jeg absolutt ja, takk det. Det takker jeg I hvert fall ja, takk det. Det jo dritnice. Se her da, saddle, nydelig. Ja, veldig dårlig loot her egentlig, men vet du hva, det takker jeg ja, takk det. Absolutt, vet du hva, det synes jeg var helt greit, det. Ikke har jeg torches, ikke har jeg mat, ikke har jeg fine diamanter. Dette forferdelig. Jeg hater dere spillet her. Det verste spillet nå jeg var på det. Altså, nå da, nå både vi begynner å snakke noe diamanter her nå. Det her må være the place to find the diamonds. Og det det dessverre ikke løt. Jeg har lite liv, jeg har lite, jeg må ha mat. Jeg ikke finne diamanter, det seriøst liksom? Det køpp? Jeg blir så frustrert. Au! Drittunge! Så da raften utvidet, og jeg har satt opp en liten del her, brukt opp alt av coarse dirt og vanlig dirt som jeg har, for å sette opp en liten sånn innhengning til dere kuene som vi tok oss og fant, og så da blir det dem litt randre, så vi har noen sånne små kuer her nå, så det det fantastiske kalver, nydelig, kjempedelig, og så har vi også utvidet en svær, svær sirkel her nå, for her skal det da være en skogsfarm. Jeg skal også ta, og så reveal en liten secret til dere, eller på en måte planen da, men liksom hele den raft-blokken her, og den kommer opp på skjermen her nå. Og sånn det egentlig jeg har tegnet det. Det sånn på en måte planen er. Selvfølgelig det justeringer som skal til, eller som kommer til å skje, eller andre planer som kanskje til å skje underveis, men I alle fall her som på en måte startmålet. Jeg trenger en god del ting. Jeg trenger iron. Jeg har ikke noe mer iron igjen. Jeg har lite cobblestone igjen. Jeg har lite treverk igjen. Og da trenger jeg selvfølgelig også øks, og jeg vil ha en bra øks. Men jeg gir meg bedre meg aldri. Jeg skal seriøst, jeg skal finne en forbannet diamant. Altså, jeg kødder ikke når jeg har brukt så lang tid på det her, og jeg skal finne en diamant. Jeg gir meg seriøst ikke, før jeg har også funnet det. Altså, jeg har en sånn uggen følelse på at dette en bomter, ass. Pickaxen min halvveis ødelagt, og den kommer sikkert til å bli mer ødelagt også, jo mer på en måte jeg bruker enn noe spesielt av dette her. Var det? Ja, det var bare med lapis da, det var dritnice. Ok, traff jeg bare en helt tilfellig vannkilde. Ja, ok, ja, nå snakker vi her. Ja, ok, se her, ja. Altså, jeg frykta jo for at vi ikke kom til å finne noe som helst der. Men du, jo, vet du, steke. Ja. Sjekke her, ja. Her gode saker. Lava har vi her også. Det kjører vi på å sjekke om vi finner diamanter. Eller, jeg vet ikke om det kalles det her en ravin. Nei, det jo ikke det. Det her en cave, egentlig. Se der, da. Bra at jeg har masse gear på meg. Sånn. Tusen hjertelig. Men så stor plass. Jeg synes det liksom så stor plass. Og det ikke en diamant her. Nekt, jeg tror på. Look, det diamanter. Her det enda lenger med. Steke, kan jeg skjede diamanter? Altså, om det ikke diamanter heller. Altså, seriøst, mann. Ja, der fant vi. Ja da. Seier. Det faktisk diamanter her også. Utrolig nok, hæ? Det faktisk diamanter her, folkens. Hæ? Kan jeg hoppe av meg, eller?
Nei, det kan jeg ikke hette. Det var en vine, men det var ikke en vine, for å si det sånn. Og ja, da vi lukter seier. Vi har funnet diamant, folkens. Vi har endelig funnet diamant. Må jeg bare forsikre meg om at det ikke er noen andre greier her. Det er det ikke. Og ja da. Det var en liten diamant her. Ja da, det er to. Det er to. Ja da. Nå snakker jeg, folkens. Nå er vi på gang her. Nå har vi fått diamantkjøret. Så skal det ingen verdens ting om det er en til her, altså. Ja da, her er vi inne med diamanta. Det er det jeg sier. Nå er vi på kjøret, folkens. Nå er vi på kjøret. Nå har vi funnet diamant. Skal vi se, her går det jo lenger ned, og her må det jo sikkert være en diamant eller to. Mindre var en blindvei, og her skjønner Creeper. Mindre blindvei, og så skjønner Creeper det etter meg, ja. Ikke sant, vi snakkes, da. Vi snakkes. Åh, det er svært, da. Åh, fy flate. Det her er seriøst massivt. Der, da. Diamanta. Ja, da. Enda flere. Nå snakker vi. Gutta. Kjøy av dårlig. Sikkert bare en, ikke det? Det er bare en. Ja da, hvorfor i alle laget skulle jeg tro at det var flere? Det vet ikke jeg, men der har vi en til. Nå snakker vi her. Det er som man sier, nå som jeg med en gang på kjøret her og diamanta, så finner jeg masse diamanta. Men det er jo bare en av dem. Overalt. Sånn. Og det er en. Skal vi se, klarer jeg å få han til å drepe den creeperen da? Der da. Ja da, og da får vi se det. Ja da, selvfølgelig får vi se det. Vi får en music disk. Og boom! Det er bare en diamant. Nei, det er så dattende. Garim. Åja, det var ikke svårt det. Det var ikke svårt det. Ok, litt liv igjen. Halvt liv igjen. Ok, vi snakkes. Vi snakkes. God jul da. Og god bedring. Sikkert siste også, vet du. Neida, her er det faktisk flere. Jadda, jadda, jadda. Ikke ødelag nå. Ikke bødelagt. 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 Åh, tusen takk. Tusen takk. Åh, vi har flere. Nei, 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 og så ble den ødelagt, vet du. Og så ble den ødelagt nå. Ja, den ble ødelagt, ja. Skal vi se her nå. Det gjør jo bare sånn som her. Marker jeg bare det som jeg hadde, og det var det, ja. Ja, kom seg tilbake, ja, folkens. Ok, det er, jeg husker, jeg vet ikke hvor jeg, ja, kom seg tilbake, ja. Når vi først finner diamant, ja, da smitter jeg, ass. Da smitter jeg. Kommer jeg fra toppen her, eller hvor kommer jeg fra? Nei, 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 det her er surferdig, det her er surferdig, det her er surferdig, det her er surferdig, det er urferdig, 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 urferdig. Så ok, så jeg må tydeligvis komme opp da. Herregud. Ja, vi er på den igjen, folkens, her. Vi er på den igjen, like jeg blir her. Like jeg blir, er vi ikke så surmule? Nei, det er bedre meg ikke, vi er ikke så surmule. Vi er like jeg blir hele tiden. Vi er positivt innstilt, det er det som er viktig. Ikke surmule. Altså, når det er motgang, det er da det blir bedre. Hvor var vi du var, folkens? Der du var vi, vet du. Her skjer det. Det er faktisk riktig nok ikke sånn at den, ja. Da lyser raften vår opp som aldri før, og vet du hva? Den begynner å ta form. Vi er bare på episode 2, og det er ganske fantastisk, egentlig. Jeg liker det. Synes det er veldig, veldig stilig at vi kommer så langt. 16 diamanter, folkens. 16 diamanter, det er det som ble antallet. Fantastisk, utrolig tro nok. Veldig, veldig fornøyd og happy med at vi fant det fra 16, og at jeg vet at det er enda mer diamanter som jeg ikke har hentet opp. Det er jeg veldig happy for at jeg faktisk... That I know, that's very important. Så det jeg tenker her nå da, nå skal jeg få lov til å bli med på prosessen. Vi skal i alle fall ha to diamantpikkakser. Det er viktig. Ikke nok med det, men vi skal også ta oss og lage en øks. Veldig viktig. Kanskje vi skal ta oss og legge oss i senga her da? Nei, det kan vi selvfølgelig ikke gjøre. Nei, det har vært teit. Det har vært veldig teit om vi i alle fall kunne legge oss og søve vekk dere her i regnstormen her. Det har vært super teit faktisk. Det har vært teit, ja. Nei, det får vi unngå. Før jeg avslutter så er jeg veldig nysgjerrig på ting. Jeg har noen mossblokk her nå som jeg har tatt og funnet i sånne shipwrecks. Og jeg er litt usikker, er det muligheter? Altså, det er jo mose. Altså, det skal jo for så vidt egentlig gi mening, men altså, det er jo sikkert at det ikke fungerer da, ettersom at det er et spill, men altså, får vi gress fra det her? Sikkert ikke, men i alle fall, jeg håper nå det. Jeg krysser noen fingrene. Her er Delphi nå. Hallo, Delphi. Veldig, veldig trivelig at du er her. Tusen takk for at du ønsker å gi meg the stuff, the gear. Det er jo veldig trivelig. Håper i alle fall at de vil i alle fall komme dirt. Tror ikke det, men det har vært i alle fall kult. Tutu, merker at det er akkurat så realistisk eller så avansert. Men utover det, tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Det har vært seriøst utrolig, utrolig hyggelig. Håper virkelig at du likte den. Så får du ha en fantastisk fin video igjen. Så takk skal vi veldig snart igjen med en ny video. Husk å like videoen. Husk å følge på Instagram, Snapchat, overalt. Du finner linker i beskrivelsen. Så takk skal vi. Alright, ha det godt.